Da skal vi gjennomgå grad 1 på tegning. Det første vi må sjekke er at innstillingene på Solid Edge ST3 er riktig. Da klikker vi på den her application-button. Så går vi på Solid Edge Options. Går vi på Helpers. Så ser at den står på ordered. Det er i hvert fall den en vel å bruke i denne omgang. Og så svarer vi OK. Da vi skal tegne, det er den tegningen her. Det er en forholdsvis enkel figur. Vi skal først tegne den som isometrisk. Og så tar vi den i 2D etterpå. Så da, når jeg har startet programmet, kjører jeg inn på isopart, det er jo den jeg skal bruke, og så skal vi innom isodraft etterpå når vi har laget den i 3D. Starter isoparten. Ja, jeg er vanlig med å hake av, her står serien og står ordren, og så er vanlig med å hake av i rubrikken, sånn at jeg får opp disse 3D-bildene, og ha en litt sånn kontroll. Kan du si at der har du front, så har du enten ja, høyre eller topp. Altså, det er hva siden en har lyst til å tegne den på. Begynner en med extrude. Det får så lage en plassering på den, og så velger jeg frontplanet. Så når jeg får en sånn oransje felt rundt, så trykker jeg venstre knapp. Så velger jeg å tegne hovedrisset, og da kan jeg vise på tre forskjellige måter en kan gjøre det. Så kan en selv velge hva som er den beste, eller hva en har lyst til å bruke senere. Da ser en at den line-knappen lyser, da er det den som er aktiv nå. Klikker venstre knapp en gang. Venstre knapp. Venstre knapp. Så går jeg bort igjen til jeg får en sånn stiplet linje rundt. Venstre knapp, og så opp. Og venstre. Og da ser jeg at jeg har fått en firkant. Rundt alle. Hvis jeg tar undo nå eller angre, så fjerner jeg alle. Så kan jeg vise den andre måten. Det er rectangle by center. Og da kan jeg klikke en gang venstre, og så kan jeg lage et. Og så en gang til venstre, så jeg lager den. Men egentlig så bør den være inne i denne kryssen. Så den var en litt feil plassering på. Så jeg angrer den også. Så den tredje måten da. Rectangle by center. Plasserer jeg kryssen her, og så holder jeg venstre knapp inne, drar jeg meg ned. Lager jeg en strek, og slipper jeg den. Da får jeg en ramme rundt, omtrent sånn som den første viste. Men så må den festes i forhold til X og Y-aksen. Tar jeg connect. Fester den der. Da har jeg låst den i forhold til den. Og så må jeg gjøre det samme der. Den går altså oppå, men jeg må ikke ta flere nå, så den går oppå til den får en sånn prikk i midten, og sånn, vet du, oransje. Da har jeg tatt den, men jeg må ikke låse flere, for da får jeg ikke justert målene på den. Nå skal vi sette målene på bredde og høyde på den. Tar en smart dimension, legger opp på linjen der. Klikk til venstre og ned oppå, og så ny venstre knapp, og den skulle være 120, da slår jeg bare den inn på tastaturet. Og trykker enter. Jeg gjør det samme med den. Ser han ved det oransje, så trykker jeg venstre, så jeg får en mål opp. Trykker venstre en gang til, og den skulle være 30. Trykker jeg enter. Nå har jeg fått opp de tingene som jeg vil ha med her. Og kjører close sketch. Og da får jeg en får den over i 3D-form, og den skulle være ifølge tegningen 60 djup, og da slår jeg bare inn 60 på tastatur og trykker enter. Da så jeg at det her oppe var en blå, og så kan en velge om den skal være på fremsiden eller baksiden, men det er jo fordel å ha den inne i, og så tar jeg finish. Og da ser jeg også at det her får en opp alle målene, så en har mulighet inn og endre det etterpå hvis jeg vil. Og så ser jeg en finish.
Og så det aller viktigaste nå, det er å trykke på disketten for å lagre den. Save. Jeg kaller den for grad 1. Og save den. Så når den nå lagret, så kan en, hvis den finner ut at det var et feil mål på en, så kan en oppå den her production-knappen. Hvis den dobbeltklikker på den, så får en opp disse målene, som jeg sa. Så kan en inn der også, så kan en si 35 for eksempel. Men det var jo ikke det, han skulle jo være 30, så bare angrer han, så er han fortsatt der, sa han. Så du har mulighet inn å redigere. Du har også mulighet inn å, hvis den går på production der, så går han inn på den site add. Select edit profil, så kan en inn igjen og se hva han, åja det var sånn han var før en returnerte han. Det er i hvert fall hvis det er flere mer kompliserte figurer, så kan det være behov for å gjøre. Bare close han, gå tilbake. Sånn. Da er den ferdig, da skal en ha den over i en tegning. Så da, den heter grad 1, så det er viktig å vite navnet på filene her. Så bare close jeg av vinduet, starte en draft, og da får jeg opp en blank side her. Og her er det litt greit å vite disse knappene nede her. Der har du altså den som heter pen, da betyr det at du kan dra på tegningen. Den får han til å justere i midten på, og så nå ruller jeg med mus, den hjulet på muset, sånn at den zoomer jeg inn og ut. Det er det samme som den glidebryteren. Da kan jeg gå helt inn og helt ut om jeg vil, og for så raskt gå tilbake til utgangspunktet, så har jeg en fit. Men så er, hvis det er den andre zoomen, så du kan klikker på, det er at du tar, da får du en sånn kryss opp, heller inn i venstre der, så lager jeg en sånn ramme rundt, så får jeg zooma inn hva som står i titelfeltet, og da ser jeg her står det A2. Dette er jo ikke noe A2-tegning som snakker om å bruke her, det er en A4, og da går jeg inn på den, når jeg først på pilet, for å få kontakt her. Da beklikker jeg inn på den, så kan en, da kanskje du har da bildet da, men så går du på background, og så klikker jeg her i den heisekranen her, så kan du velge A4. Og så svarer jeg en OK der. Da fikk jeg en A4-format. Må vi sikkert ta den tilbake igjen på den, så får vi se. Men en har jo kanskje lyst til å endre litt på inni her da. Og for å få det opp, så må jeg opp på den som heter View. Og så må jeg klikke på Background. Da får jeg opp noen arkfane her. Så hvis jeg nå går inn på A4-siden, og så zoomer vi inn her. Og det er en litt annen, det er noen hurtigmeny inn på her, så en kan få fram pilene. Hvis den holder inn i høyre tasten, så får en opp en sånn her hjul, så en kan få opp. Så kan jeg i hvert fall bruke pilen blant annet. Den her er så vidt fin. Da kan jeg inn, og så kan jeg endre navnet her. Kaller han for øving, grad 1. Solid Edge Duck. Den trenger ikke, det kan jeg kalle den for grad 1 også. Sånn, og så er skaleringen her, så utsnittet på den 1 til 1 på den her. Ja, resten kan for så vidt bare stå der. Og så tar jeg over igjen på skitten for å få den inn der som den skal være. Klikker på disketten,
så lagrer jeg den som grad 1. Igjen, og så saver jeg den. Kaller for grad 1 strek. Kaller for 1 A. Jeg hadde en fil som var samme navnet på dataskjæringen. Sånn, da kan vi kjøre inn og få den tegningen inn på. Da er det to måter en gjør det på. Hvis den går på, jeg tar det på den beste måten med en gang, så slipper jeg nå. Lager det råd drar han inn herifra, men da pleier han ofte å vette feil. Hvis den kjører på den som heter View Wizard, og så finner vi den som heter, de ser at den står på part, og så heter den grad 1. Der er den delen som jeg har laget nå. Så åpner vi den. Så er vi next. Og da kan en kan velge front for så vidt, og velge en der som tegner den i front, men hvis den er usikker, så kan jeg klikke på custom-knappen, så ser jeg at den er på der som hovedrisset en har lyst til å ha. Og så kan en inn og så velge her på snuen med den her common views, så kan en inn her og så kan en snu på den hvis den lurer på det. Men snur den i forskjellige hvis den har behov for. Ikke alltid en treffer hovedrisset sånn som en vil ha det. Men den er jo riktig nå, så da closer jeg den. Og da vet jeg at det der er i hovedrisset. Så skal jeg se den ifra venstre, se den ovenifra, og så vil jeg ha med en isometrisk. Da er det finish. Og da kan jeg bare, ja, sette den inn. Da fikk jeg inn de som jeg snakket om. Tar jeg den, og så legger den ned. Så flytter jeg de her bort litt. Endrer da skaleringen, skulle være 1:1. Så da fikk jeg en de på plass. Kan vi ta og flytte den bort der. Hvis en synes at den her revisjonshistorien og det ikke skal stå der, så kan en inn og klikke på den. Tar en fit. Så bare held deg venstre knappen oppe her. Får jeg en dom.